så jeg får ikke antilope. Skru glo på! A pool table. It's funny because you don't expect it to be in a pool.
It's funny because you don't expect it to be in a tree. Ikke ofte hun unngår soling, altså, men i dag satt hun vekke fra sola og drev på iPhone og skrev. Så det var et håndverk av kvalitet.